Jeg vil ønske Berge Debes Johansen til lukke ved Nossunen. Godt å søtja at det bor et berg ut der bergur. Jeg visste av det. Men undrast ikke at det fart allan heimen i møte der. Fjellmidlanar og alt falskje. Men man vet som Jesus tjener kunne ikke vant henne kanna. Jesus har ikke lov å kunne kanna. Og det må vi være klar til. Ja. Og boa falskje alt Guds råd. Alt Guds råd. Sars du gledebåskaperen nøye båskaperen. Men ta gjør noen mening av boa falskje nøye. Hvis det synd ikke til, hvis ikke synd ikke til. Du forteller falskje kvært og Guds ord sier vera synd, og de ikke bare syndarer til at de gjør synd, når de gjør synd, til at de syndarer. Til tar fallna natur, som gjør til at de synda. Og lauen, hon dømer okkon som syndarer, og det stender i Romerbrevet 5 at lauen kom at træt, hun var lagt av træt, for at døme alt som synd. Og for at synd skulle være overhånds syndafull. Men vi vet at det er god, leter okken ikke være her, altså han tar ikke det som han vil, men det et nøyut sti, og i tog jeg bjerg okken, til å vise okken sannløgene om okken selv, og for at vi må høre, og kunne høre, eller til å maljaua, hva er synd? Hatt er synd, ting er synd, hår er synd, ligva er synd, stjæla er synd, at det var godere enn herren er synd, det i botten og grunn til å definere at de tog ikke på ovnen. Det altså lauen. Og hun dømer alt som synd. Og det stender her tja Jesaja 6, vers 8. Jesaja 8, vers 8. Gjeila harst, spær ikkje, litt opptunna rød som en luur, og søyn munnen falskje torra bråt, og Jakobs huse torra sinter. Søyn munnen falskje visdømda, kunngjørdømda, torra bråt og torra sinter. Ja, men det må kunne gjerast. Og for folk ikke kjenner ikke tåla det, så kan det være lorst. Veler falkakyrkjan at hadla seg at staten og mer enn gode, så staten henne, så ikke Jesu Kristi kyrkja. Og man falkakyrkjan ferdig tvei, man så bare ferdig tvei. Det god øyer ikke alle falkakyrkjana, men han øyer og tantor i her, han øyer og en parst, det var ikke vel. Og en prestor som to, Bergur, som uttaler det så grått som du har gjort her. Du vil ikke be en attor, og i panelfund, stuttligan panelfund, leiermorgon, jeg sitter ved sossonen her og tvattla bort. Det var sørste før. Jeg hørte det i oktobermanna i 2015, og en leiermorgon, tvattla bort ved sosson. Jeg vet, men jeg har en prest i panelfunden nøysene. Og spyr at jeg kunne bytte spurningar, og hva sier presteren om at det og så det alt bare tvatt, ikke Guds ord, ikke alvare. Ta var til å spott. Men nå du mester, takk og lov. Nå du mester. Nå har du tøvnet en flagg. Du kommet ut ur skapene.
takk og lov. Tror kom ut i skapen, tror endelig finnes nosser, til lukk vi tog alle, til å sia tingene som de kalla som de sier en speka for en speka, og sia til vera synd, som Guds år sier vera synd. Guds år sier at det fullkomliga grøtt. Romerbrev 8, 4,6, 9, 4 Timotheus kapitel 8, vers 20 her aloi, 3 Mosebok 18, 3 Mosebok 20, tvarsturjøgn alla bøyblina. 1 Mosebok 19, ta god dømte Sodom og Gomorra 4 sodomi, Sodomo avlevna, det som tid kallar fyrir samkynne, det slett til. At det sodomitta avlevna år, at det sodomi, sodomitta avlevna år. Og synd. Ja. Og vi skulle gjeila harst, spær ikkje, litt opptunna rød som en luer, og søgn mun falskje tara brått, og Jakobs huset tara synder. Du måst innsutja og vigenga tunna synd, og sutja til at du synda. Og til en pastor at av tog er boa alt Guds råd til at avduga synd. Les Romerbrevet. 1 og 6, 6 kapitlene handler om synd. Tar tunger. Du kommer ikke ut i fralse for i kapitel 8, ordentligane. Ja. Og det det frelst du altså, som kom inn i det fralse. Men synd må kallas, og kunne kallas for synd. Kan hun ikke ta i falkakirkene? Ja, så kunne ståndja lorste. Så dog det ikke til at øynes tapette. Og folk må innsutja sånne synd. Jeg kommer synda nei, og nebla frelstur. Ja. Og det ble nek snakk om det i gamle døven. For lenger tog siden, da jeg var unger. Nå leser jeg Jesaja 4, vers 8-2. Udgetid falkmut, sier godtikkara. Tale hit uganar samlian til Jerusalem, og råpe at henne er kruksførsla fullført, at henne er misgjer noa. Tog at hon er møttidja av herrans hånd, tvøyfalt for allar syndersunnar. Hate nøyen. Hate det som han boar, folk som hever innsett sånne synd. Det er ikke at hos som nøye, hvis det synder ikke til. Så hever folk ikke at folk hever ikke at relatert, folk vet ikke hva nøye Ja, men nøye ettergjeving, nøye fyrirgjeving, fyrir en syndaskuld. Og hvis du ikke kan kalla synd fyrir synd, så det ikke syndaskuld. Så heldur ikke nøye. Så det ikke kristendom til. Hvis du synd ikke kan kalla synd. Jo, men det ikke det som vi sender ut til, bare til at kunder har faktisk tar synd, men til en pastor av det. Og til den fyrre pastoren. Eller man kan si at det kvart anna, at man boar lov og nøye. Vi vet av tog at Luther sier det at tar bare ljósastekkene som stand og altaren og en lutherskar kyrkju, at prestene skulle minnas til at annar omboar lovna og hin omboar nøyena. Og at tar prester som boåret, tar skulle heva til for eie at boa bæge lov og nøye. Det var tvær lika viktige ingredienser uittøy av boa Guds år, av boa lov og nøye. Halleluja. Ja. Og må det være flere prester som kom ut av skapen, få nosser, og rankan rygg, og må berge rus opp ut i kun, det berge tider brottner av, Kristus kletteren, må det bli klettfaster til presterfargen, og få det nosser rundt i kun, som jeg sier. Apropos, det egentlig hørselig at det tos om nosser, det har vi bruk for det, og det vet jeg vel hva det må vi.
Ja, det krever at tar som på Guds år og Jesu døvun, tåra kalla speka for speka. Og her var fullstendig avklara fra byrjan og i tog kvarin tar tjena ikke staten hon. Vi det av tog at en prestor som tjener staten og fyller løn, at det en brei profetor, Jagvan Frugsson, til en brei profetor. Og jeg må si akkurat som jeg helt i almindelig løyt i avberget inntil nå, men hatta fører han vel og virkelig i strikene. Så bergår til lukko vi nossonen, og bygde bare om å standa rankur, start fastur, stinnur, og gatt fram spenn brinken ut, spenn ryggen bøynan, og gakk trestur fram, vi gakk fram vi gav trest, du har øya løgna. Du har øya løgna. Vi nekter sanne prestar i landet nun, og jeg vil si akkurat som tar sannaste prestene i landet nun, det tar som ikke ordinera her. Gjør så vel. Jeg vil ikke annars forsvåre Berger være en andalig perverster. Men nå viser han seg å være andalig streit. Han streit. Ta den.